Dette, nei, dette er foran, for den skal knytes. Nei, den er bak. Nei, det er bak, det er bak. Sånn. Nei, det er all verden snart ikke. Jo da, stemmer. Du har hatt en burka i stedet, det er mye enklere enn den, vet du. Dette er sånn bønnehabit, som er litt mer dristig enn de totalt. Jeg har vært ekstra nøye med make-upen min hagel, ja. Islams kvinnesyn! Støtt islams kvinnesyn!